barn fra Kanada. Da dro jeg over til Kanada etter hvert. Og jeg traff noen svensker som var at jeg begynte med forskjellige utstyr, som både jernhest og halster og alt jeg holder på med ellers, kommer av folk jeg traff i motorsag-VM. Jeg nærmer meg 1000 forestillinger. Jeg er på 980, tror jeg. Jeg driver jo stadig og tar den siste forestillingen, men jeg er nå i hvert fall her. Og jeg elsker sånne små steder og små bygder, og det er vanskelig å tenke seg at det skulle bli køproblemer inn på et sånt sted som det her, men det var jo artig da. Et skikkelig møbeldesign. Det var fint. Det ble som vi har her. Det ble blått hår, ja, det har vi alle stallet på. Hva fann du da? Delt personlighet.